Got a feeling that I'm going under.
heart drawn to a flame. Oh, you let me in, I couldn't sense the pain. Okay, da tenkte vi å sitte ned og snakke om litt forskjellig. Hvis du ser på den her og ikke har sett så mye videoer tidligere, så heter vi Martin Byttingsvik. Jeg er for tida i militæret. Jeg har to uker på, to uker av turnus. Som vil si at jeg er jo hjemme halvparten av resten av tjenesten min. Og jeg skal ta 18 måneders tjeneste, som vil si at jeg er ferdig til slutten av juni neste år. Så i tjenesten min så har jeg mye fritid, så den bruker jeg egentlig på å redigere og trene. Så nå når jeg er hjemme på perm, så jobber jeg litt på barnehage og trener og redigerer og filmer videoer. Men dette har i hvert fall blitt en veldig stor interesse for meg, å filme videoer og lage edits, treningsedits, lage motivasjonsvideoer og igjen ha videoer jeg kan se tilbake på og se hvor jeg lå an på den tida og se om jeg har blitt sterkere, bygge mer muskler. Ja. Litt som en sånn dagbok for meg da, med videoene mine. Jeg har nå meldt meg på treningssenter ProGym her i Molde, som har flere senter som du kan trene på samtidig med samme nøkkelkort over meg. Så det er ganske nice. Det begynner å bli kaldt og mørkt og forskjellig, så det er ikke det gøyeste å drive og trene ute. Så det er egentlig grunnen. Koster bare 349 i måneden, så det er jo ikke så ille. Planen fremover nå er bare å bli så sterk som bare overhodet mulig. Og holde meg skadefri selvfølgelig. Det er jo egentlig det største målet. Så styrkemålet da, for resten av året. Det blir en 110 i benk før nyttårsaften. En knebøy på 150 kilo før nyttårsaften. Og en markløft på 200 kilo. Sumo-markløft da. Det er styrkemålet mine for i år. Og jeg tror at den er veldig oppnåelig, siden for tiden så har jeg oppnått veldig enkel styrkeøkning. Så det er jo ganske nice. Det er lenge siden jeg har hatt sånn treningsglede som jeg har akkurat nå. Så det er gøy å se at tida jeg legger an til trening og alt sånt her, at det gir resultater da. Så var det også en ganske stor nyhet for min del i hvert fall, at jeg skal kjøpe meg kamera, mitt første kamera. Jeg har jo egentlig filmet alle videoene mine med iPhone XR, som jeg filmer nå. Og det gir jo ganske grei kvalitet det, men jeg har liksom lyst på noe skikkelig da, når jeg først skal begynne å satse litt på det her fremover, og legge ut mye fremover da. Dette har blitt en ganske stor interesse for meg, å dokumentere litt trening, litt kost og egentlig mye forskjellig. Så det kameraet jeg skal kjøpe blir Sony Alpha 6000, tror jeg det heter. Sony A Alpha 6000. Jeg skal kjøpe det kameraet i hvert fall, og det tror jeg vil gjøre alt mye bedre egentlig. Kvaliteten, motivasjonen. Vil det øke enda mer. Jeg har mye motorsom på før, men det vil jo bli stas da, å ha noe bra skikkelig utstyr. Så da kan jeg lage litt større variasjon av videoer også. Så er det et par kompiser som støtter det her, og det er jo dritkult. Det gjør det jo mye enklere å fortsette med, selv om vi har ikke akkurat så mange å snakke til akkurat nå. Føler jeg egentlig jeg bruker veldig mye tid på det her uten at jeg får så mye tilbake for det, men jeg tenker at det kanskje vil endre seg litt etter hvert. Jeg har jo ikke de største målene, men ja, jeg tror jeg har oppnåelige mål for min del på YouTube. Målet med kanalen nå er egentlig bare å prøve å gjøre det litt mer personlig, litt mer snakking til kamera. Jeg har egentlig laget for det meste sånn edits og bare tatt slengt musikk over. Jeg vil kanskje begynne litt med voiceover og sånn på trening, forklare litt hva jeg gjør mens det vises, hvorfor jeg gjør ditt, hvorfor jeg gjør datt, hva jeg tenker på når jeg gjør denne øvelsen, med tanke på form, med tanke på tid, med tanke på kontakt på muskler,
bare alt som går gjennom hodet mitt mens jeg trener. Prøver å forklare litt og gjøre kanalen mest mulig informativ som mulig. Samtidig prøver jeg mye fart i videoen, mye spenning, mye action. Så ja, nå ligger jo på å legge ut to videoer hver uke, men noen uker kanskje går ned til én hvis jeg har dårlig tid. Men det kommer i hvert fall nye videoer hver uke, som jeg har holdt på med en god stund nå egentlig. Og det jeg legger ut er som regel videoer jeg er fornøyd med. Videoer jeg ville sett på selv da. Jeg har jo en del rollemodeller som jeg følger med på, og prøver å kopiere det de gjør, men lager mine egne variasjoner da, av ting de lager. Så tusen takk for at du så på. Du kan gjerne abonnere hvis du vil følge med videre. Følg med på reisen din på YouTube. Eller hvis du vil bare ha motivasjon ut av videoene vi lager, så kan det også være en ting. Da har jeg ikke så mye mer å komme med akkurat nå, men takk for støtten så langt, så får vi sikkert til noe bra ut av kanalen i fremtiden. Vi får se, kanskje den kanalen her blir til noe. Ingen vet. Men jeg er i hvert fall veldig motivert, så det kommer til å komme videoer, uansett om det er folk som ser det eller ikke. Så gjør det for min egen del. Thank you.